strømbrudd. Jeg elsker stiger. Det er som å gå med sinnssyke platåsko. Takk for at dere hjelper meg til åpningsfesten. Tror dere virkelig at folk vil komme til DIY-shop og kjøpe klærne mine? Så klart! Designet ditt er rått! Og jeg håper uværet gir seg snart. Det er jeg sikker på. Moder Jord er alltid god mot vennene sine. Og værappen min sier det skulle ha stoppet allerede. Feil! Dumme app! Feil! Det er bare et strømbrudd. Strømbrudd? Men hva med Jades åpningsfest? Jeg er ok. Det er ok. Alt er bra med meg. Alt er greit. Jade? Går det bra med deg? Klart! Jeg bare viser katt hvor glad jeg er i henne. Jeg er redd for mørket. Det er ok, Jade. Jeg er også redd for ting. Er du? Absolutt. Edderkopper, anmeldere, marshmallows. Er du redd for marshmallows? Alt som er så klistret og digg må ha noe på gang. Noen ganger er jeg redd skyggen min. Hun er så klengete. Det er en lysside ved å være støkk i mørket. Så masse kule ting vi kan gjøre. Virkelig? Absolutt! Og da skjønte hun at salaten ikke var økologisk. Det er den skumleste skrekkhistorien jeg noen gang har hørt. Skumlere enn mørket? Kanskje. Ok, etter å ha skrudd av telefonen har vi 5 minutter på å tegne selvportretter. Klare? Nå! 5 minutter senere. Chloe, kyklopen din er fantastisk. Kyklop? Å nei! Jeg glemmer alltid å tegne begge øynene. Rhea, ditt er perfekt. Å nei, jeg prøvde å tegne meg selv som kyklop. Er dere klare for danseparty? En mørk natt trenger svart lys. Rått! OMG, for et rot! Åpningsfesten. Unnskyld oss. Tuller du? Jeg hadde aldri klart å få det til å se så kult ut alene. Jeg syns vi skal fortsette sånn. Det virker som du ikke er redd for mørket lenger.